Yeah. Ifølge Wikipedia er vennskap noe som gjør deg lykkelig. Og de har rett. Og det er derfor når en venn ringer til meg og spør Erlend, er du klar for litt vennskap i dag? Så svarer jeg alltid ja. Så klart. Lojalitet. Ærlighet. En utstrakt hånd. Vennskap gir deg mange fordeler. Men det krever også en del ansvar. Er du min venn? Vennevurdering 2015. Jeg går rett på sak. Sosial status. Peder 3. Kim 5. Bendik 12. Og grunnen til at Bendik får 12, og dere andre ligger så lavt, det er at Bendik, han er en trendsetter. Bendik er ikke noen trendsetter. Bendik er en trendsetter, fordi Bendik har kommet på mange sånne catchphrases, som jeg synes er veldig morsomme. Når folk får stipend nå, så hører jeg ofte at de sier dra meg baklengs inn i lånekassa. Som Bendik kom på, og så den der ohellige vaporizer. Altså, jævlig morsom, så det må jeg si Bendik. Det er Peder som kom på begge, de to. I hvert fall 12 på Bendik. Respekt, Peder 3. Kim 7. Og Bendik 18. Her er det først og fremst Kim som har mulighet til å forbedre seg. Og det har med at du har alltid med deg så ukurante flasker, som jeg ikke får pant på. Det er morsomt å få, men det er greit å sitte igjen med litt mer enn bare minnene. Lojalitet. Peder 6, Kim 4, Bendik 14. 14 på Bendik, altså. Men ikke med ønske om å gå etter Bendik. Jeg tenker på det som den situasjonen på bursdagen din i år, for han ikke møtte opp. Ja, men jeg har pratet med han om det, så han har unnskyldning. Han lå med dama dine da. Ja, men... Jeg og Trine kom faktisk styrket ut av den situasjonen, så... Fysisk og psykisk tilstedeværelse. Der også ser vi at Bendik... Bendik, det er mer. Jeg må stikke og rydde litt på loft og selge noen greier på Finn. Hva er det du skal selge? Nei, jeg vet ikke enda, men jeg stikker i hvert fall. Jeg må også tenke at... Ikke for å være sånn som går da, midt i... Men jeg også, skal jeg også gå. For jeg har en stedsøster som etter alt sannsynlig har satt noe i vranga nå. Kim, hva er det du skal da? Det er det her jeg mener at Bendik er en trendsetter. Ja. Yeah.